Hva sang skulle du velge? YMCA. Nei, for fan, så vet han vi tar piss på. Det var mer seriøst. Men vi village people, han er jo bygd av mer, Mer da må nok så vel, og George. Gode tid. Spør vi høyre Jan Josefir. Nei, for fan, altså. Edla, Vaska, han går faktisk være på varen. Ok. Vaska, Torben. Ha det godt. Kom og se. Ja, kom nu. Jeg kan anmelde med. Du just my fucking cocktail. Han har Lars Sørensen. Nei. Jeg er fucking gitarist. Gjør det fucking sjolver, det får en matcher at når jeg gjør det for det. Ikke for jeg kommer av noen negativt og bygd opp. Men man vet altså ikke hva man hører det.